Vi skal nå se på en utledning, og det vi skal se er hvordan man kommer fram til uttrykket for den potensielle energien til en satellitt som går en sirkulær bane rundt jordkloden. Det er litt regning, og vi må gjøre noen forutsetninger, men jeg skal prøve å ta det punkt for punkt. La oss først se på utgangspunktet vårt her. Vi tenker oss jorda med massen der, og rundt jorda så svever det en liten satellitt i avstanden lille r. Minner bare om at denne avstanden er da fra jordas senter. Vi skal nå flytte denne satellitten ut i en høyere bane. Store R. Altså, vi skal løfte satellitten opp fra en bane med avstand fra jordas sentrum, lille R, opp til en bane fra jordas sentrum, store R. Og for å få til det, så må vi tilføre et arbeid. Altså, vi skal løfte den oppover i tyngdefeltet. Og det gjøres ved å utføre et arbeid. Og et arbeid, det husker vi kanskje at er forandringen i potensiell energi. Altså forandring i potensiell energi, det er det samme som arbeid. Forandring i potensiell energi i vårt tilfelle vil jo være da differansen mellom den potensielle energien i banen store R minus den potensielle energien i den nedre banen, altså lille r, altså forskjellen til satellittens potensielle energi i disse to banene, er det samme som arbeid. Og til slutt så er det jo da denne her vi er ute etter da. EPR, det er det vi skal komme fram til til slutt. Dette arbeidet, hvordan kan vi så finne ut hva det er? Jo, da husker vi at arbeid er det samme som kraft ganget med strekning. I dette eksempelet her så kommer jeg til å bruke strekning som x. Altså, så uttrykket vi skal se på er egentlig f ganget med x. Og x er da strekning. Og så skal vi da sette inn r-ene i uttrykket senere. Dette uttrykket, det gjelder kun når kraften er konstant. Dessverre så er ikke verdien til tyngdens akselerasjon det samme etter hvert som vi beveger oss vekk. Men vi kan allikevel finne arbeidet, og da gjør vi det ved å integrere kraft dt. X. Altså hvis vi har en varierende kraft som funksjon av avstand, så kan vi allikevel finne arbeidet ved å integrere den opp. Og uttrykket vi skal integrere opp, altså F, det er gitt av Newtons gravitasjonslov, som forteller oss hvor mye kraft, gravitasjonskraft som virker mellom to legemer som er adskilt av avstanden R i A. Med vår omskrivning så blir da dette nesten samme uttrykket, men vi sier at avstanden er X i A. Ja, la oss nå finne ut hva arbeidet er. Arbeidet for å flytte en satellitt fra banen lille r til banen store r, det kan vi da finne ut ved å integrere opp f dx. Og i vårt tilfelle så blir det da integralet av gamma m lille m delt på x i annen
dx. Vi setter det som er konstant ledd på utsida. Skal vi se, sånn. Det er gamma, det er store m, det er lille m. Og vi skal da integrere opp 1 over x i annen dx. Og integralet av 1 over x i annen dx, det, altså det ubestemte integralet i hvert fall, det er det samme som minus 1 over x pluss c. Ja, altså for vårt tilfelle så blir det da minus 1 over x da, som er svaret. Og da skal vi se, da har vi gamma m på m, og så har vi disse klammeparentesene hvor vi da skal sette inn, og våre grenser, ja det glemte jeg å si her, vi skal jo integrere opp fra lille r til store r. Det er jo vårt integral. Vi skal jo se på arbeidet når vi løfter denne satellitten fra en bane med avstand fra jordas sentrum lille r til en bane med avstand fra jordas sentrum til store r. Så da må vi selvfølgelig sette inn grenser. Fort gjort å glemme. Ja, og svaret her var jo minus 1 over x, slik. Og så må vi bare sette inn grensene. Og gjør vi det, så får vi at gamma m på m, så setter vi inn for grensen her. Da skal vi sette inn den øverste først, store r, minus 1 over store r, minus 1 over lille r, slik. Ja, vi kan regnskrive det litt. Egentlig ikke nødvendig, for det vi skal se etterpå at vi gjør en liten forutsetning her. Det bruker jeg vanlig parentes. Minus og minus tegnet, de kansellerer hverandre, slik at vi har 1 over r minus 1 over store r. Så dette er uttrykket for arbeidet vi må bruke for å flytte denne satelliten. Så gjør vi en liten forutsetning. Vi bestemmer oss, altså vi definerer at den potensielle energien uendelig langt ute, altså den potensielle energien når satellitten er veldig, veldig langt ute, altså uendelig langt ute, den er null. Og vi sier også her at store r, det bestemmer vi oss for, den er uendelig. Vi skal nå løfte denne satellitten uendelig langt ut til store r, som er uendelig langt borte. Og da er den potensielle energien null. Tankegangen her er litt det samme som denne energibrønnen i Bohrs atommodell. Når vi, skal vi se, hva var den? Minus 2,18 atojul, altså ioniseringsenergien i et hydrogenatom, den er minus 2,18 atojul. Så hvis vi da skal ionisere det her, så må vi da løfte elektronene ut av denne energibrønnen. Så sånn er det faktisk for satellitter også, at vi har nullnivå uendelig langt borte. Og det betyr at dette leddet her sånn, når r går mot uendelig, så går dette leddet her mot null. Og da sitter vi igjen med et uttrykk som sier at arbeidet vi må bruke for å flytte en satellitt
helt ut av gravitasjonsfeltet, fra en bane lille r, er da gamma m m på 1 over r. Så arbeidet vi må bruke for å løfte satellitt fra en bane som er avstand lille r fra jordsentrum og helt ut av gravitasjonsfeltet, det er dette uttrykket her. Så vet vi at uttrykket for arbeid er lik E P stor R minus E P lille r. Det var det første vi tok her oppe. Og hvis vi da bruker det uttrykket, og så substituerer vi for det vi har funnet, altså da skriver jeg bare minus E P lille r her, fordi E P store r er null. Den har vi bestemt oss for at skal være null. Og da har vi at arbeidet vi har funnet, flytter vi over minustegnet, så får vi at den potensielle energien til en satellitt i bane lille r fra jordsenter er minus gamma m m delt på lille r. Og der har vi uttrykket for potensiell energi til en satellitt som går i bane lille r, i sirkulær bane lille r, rundt en planet.